Det er to døgns fyld! Det var en mandagskveld, jeg satt til familiebesøk. Jeg hadde lakksko og slips, og jeg følte meg løk. Jeg var stappet med kaker og snitter og twist. Dette var for jævlig, jeg følte meg trist. Men plutselig så banket det på. Det var Steineken som spurte om ikke vi skulle gå ut en tur for å ta oss noen øl, om jeg var kjapp så lynig, ja det sier seg selv. En time etter satt vi i en bar, vi var allerede begynt å bli snurrende og rar. To kompiser hadde vi også med, og plutselig satt vi et helt annet sted. Vi satt på fotballpubben, ja det var noe tull, men vi brydde oss ikke vi, for vi begynte å bli full. Etter det så gikk vi på Ugla en tur, der traff vi en spanjol som var ganske så sur. Det sa krasj, klung og bang, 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 når vi fløg i trynet på han og banket han. Etter det så gikk våre kompiser hjem, meg og Steini ble igjen, formen begynte å bli ekstrem. Når Ugla stengte sa vi, hva skal vi gjøre nå? Det er alt for tidlig til å slå oss til ro. Så kom vi på en idé vi synes var bra, et heidundrende nachspiel, det må vi ha. Vi stoppet to damer, de første og de beste, og spurte, vil dere være med og se om å feste? Vi brukte alle våre slepe knep på vår liste, og jaggu faen fikk vi det ikke med oss til sist. Vi ville ta drosje, men køen var for lang. Vi tenkte på Christer, og vi ringte med en gang. To minutter etter hørte vi hvining i gaten, og der kom Christer skrensen over flaten. Vi pekte på kartet og sa vi skal dit, og Christer ikke treg når han fyrer med sprit. Og så kom vi hjem, og det ble ikke spart på drikken. Det gikk en del sprit, men vi tenkte med pikken. Men det gjorde ingenting, og ganske mye gikk til spillet. For etter en stund fikk vi det som vi ville, og så ble det morgen og klokken ble 10. Damene stakk hjem, men det dret vi i. Vi ringte fetter Gaute og ba han komme og hente. Vi ville feste mer, vi kunne ikke vente. Så gikk vi noen timer i byen og drakk øl. Hodet så pang, og bein slo krøll. Og sier vi var brisende, ville vært løgn, for vi hadde vært drita i over et døgn. Så traff vi på noen unge kvinner. Vi tenkte ja, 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 vi tar det vi finner. Så igjen ble det piker, vin og sang, og en kasse med bajer atter en gang. Når den festen dauet og alle var gått, tenkte vi at en halvliter, det ville vært flott. Så igjen var vi på puben, og over baren hengte, der hang vi som to våte kluter til de stengte. Å holde øynene åpne begynte å bli et problem. Vi brukte hele gaten mens vi sjanglet hjem. Vi krøp de siste 30 meterne til huset. Ingen kan si at vi ikke var ruset. Og så med en promille hver på 10,2 kuvet vi på gulvet med jakker og sko. Og det var altså slutten på en utelivsidyll. Det var verdens heftigste to døgns fyll.